Até agora. Na bőre os bizonyosítom. Spring. Ja, de kommer, vi bruker for lang tid. Nå må du faen meg fort deg. Hvor er du? Det hjelper ikke å komme seg opp et platå. De skyter jo på meg, venn. Likens. Ja, dritlangt. Men det er jo bare å begynne å skyte, da. Han Knighten brydde ikke seg om at jeg krittet han med Icebreakeren en gang. Han bare gikk videre. Nei, Knighten på andre siden. Jeg er halvveis i super nå. Er det sånn du må gjøre det? At en må opp på det tårnet der bak der. Det er hoppegreia som kommer opp dit, og en må over hit. Du må stå der oppe og snakke fra. Fra tårnet? Ja. Ja, men da burde jo i teorien det Ove, det trikset som Ove har. Har 5% igjen.
Der er super, ja. Nei. Kom og hold meg hånda, Ove. Kom da. Tosk. Nå, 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 fort over, fort, fort over, fort over. Bra. Nesten. Men jeg er veldig redd for at vi ikke har nok firepower til å få ned ting fort nok enn oss. Du må jo vært... Har du syntesis, eller, Ove? Ettersom du bruker heavy. Jo, det er noe å spare på til ogeren, da. Nei vel. Åger, åger. Ja, ta en av gangen her nå. Ja, prøv. Jeg har ikke syntesis, jeg. Der ned. Bra, bra. Bra. Hvor er den siste? Hvor er den? Der en, der en, der en, der en. Faen for en luring. Der. Yes. Nei, ned nei. Jeg er ved første skuddet, men jeg er glad jeg traff henne. Ja, dette går bra der. Å, den var dum, Ove. Jeg treffer critical på den her faktisk, det er bom. Jeg er tom for heavy. Han har... Ja, men vi er snart ferdige, men jeg tar den her nå. GZ. Legend.